Ok. Siden Henrik er gjest, så får han starte med sine, eller med sin første. Nei, faen. Hei som sånn, mitt navn er Mikael, og jepp, velkommen tilbake en helt ny video. I dag er vi med Henrik. Hei ho! Og vi skal gjøre en hva vil du helst valgt video. Så vi har planlagt fem hva vil du helst valgt mellom det og det, spørsmålet. Ja, han er fem, jeg er fem. Så ja, vi tar det i tur og runden, hvem som altså, andre veier, og si vår røst da. Ja. Siden Henrik er gjest, så får han start, så ja. Du da. Ja. Ok, første spørsmål. Hva vil du helst valgt mellom å skulle nyse hele tiden, men ikke få det til, eller å ha noe irriterende i øyet? Og da, dette skal her da være, eller foregå i over et år. Et år? Ok. Mm. Nys, men ikke få det til, er jo egentlig det blir sånn forferdelig da. Det er jo, ja. Men ha noe øyet er også irriterende da. Ja, du men må... Men er det hele tiden da? Når du må nys? Liksom? Ja, altså det er hele tiden da. Konstant. Oh my god. Få det til å sove og sånn da. Ja, du kommer til å ølge øyet ditt, da vil jeg bare klø. Jeg tror faktisk jeg har tatt nys, da. Nei, jeg tror faktisk jeg ville gått for det samme, hvis jeg måtte velge noe, da. Ja, nei, ja. Det er... Right. Min første er, ville du ha vært en drage, eller hadde en drage? Den har jeg hørt før. Altså, å ha hatt en drage, da måtte du ha en sånn svær stall i hagen, ja, ja, og bare men... gått og matet den med sånn naboen og sånn. Det går to for naboer etter hvert. Ja, det går to for mennesker. Ja. Men å være en drage, altså hvor er du en dag? Du kan ikke være blant noen mennesker. Du kan ikke være bo i nabolaget her, liksom. Ja. Jeg har ikke peil på hvordan det er å være en drage heller, så kanskje det er paradis. Kan du stille, da? Jo, men på hva da? Og... Det er liksom morsomt i 10 sekunder, og så er du liksom ferdig. Ja. jeg tror jeg ville valgt å ha en drage. Ja. Ja, egentlig. Ja, men da heller hatt den et eller annet sted, fordi at hvis du har en drage, så er det liksom noe som folk... du kan tjene penger på det. Ja, ikke sant? Og så dette er jo noe som folk er interessert i, så de vil hjelpe til med å kanskje ha den i et bur av noe slag, et eller annet. Så. Ja, så jeg ville nok valgt å ha en drage, tenker jeg. Ja. Tror du det også? Så har du fått de chicksa da. Spørsmål nummer to fra meg. Ville du ha valgt å ikke ha noe hår på kroppen i det hele tatt? Eller å ha hatt hår på kroppen overalt, og dette her bare resten av livet. Og så forresten, jeg kan ikke si at du har ikke mulighet for å shave deg da. Shave. Men du har ikke øyenbryn eller noe da? Nei, du har ikke noe hår. Du har ikke sånn øyenvippa heller? Ikke noe hår i det hele tatt. Ikke noe i hele tatt? Du er som en babyrumpe liksom. Du tror jeg faktisk skal ta det. For... Ikke ha noe hår i det hele tatt? Ja, for du har jævlig mye hår, det er jo ekkelt da. Du men da har du masse hår i ansiktet også da. Masse sånn hår i alt. Ja. Det ser ut som en ape da. Altså hvis du har... Hvis du ikke har noe hår, så ser det ut som en plastikkfolie. Jeg tar en skala, skinnet liksom ikke av hår. Jeg tror kanskje jeg ville vært det samme. Ja. Ville du kunne vært usynlig, eller kunne fly? Er det noen sånne begrensninger for hvor høyt jeg kan fly, eller? Jo, altså du kan ikke fly opp til månen, nei. Du kan fly sånn opp i sånn som fly, men ikke lenger opp enn det. Eller være usynlig, og det kan jeg være så lenge jeg vil være. Det er et godt spørsmål. Den er trickier, ikke? Altså, hvis du er usynlig, Da kan det skje mye. Men hvis du kan fly, det var vanskelig. For det er både fordeler med begge deler. Men jeg tror jeg ville valgt å være... Jeg tror jeg ville valgt å være usynlig. Gjør det? Jeg har faktisk tatt fly, jeg. Ja, jeg gikk sånn frem og tilbake der. Spørsmål nummer tre. Vil du helst valgt å forandre noe som var i fortiden, eller se frem i fremtiden? Har du det nå, ja? Du har det nå, altså? Spørsmål nummer tre. Vil du helst valgt å forandre noe i fortiden, eller se noe i fremtiden? Oi, oi, oi. Og da tenker jeg litt sånn... Hvor langt kan jeg gå? Ja, det var det jeg stusset på, jeg også. Altså, du kan se sånn... la oss si 1000 år frem i tid, og forandre noe som var 1000 år tilbake i tid, da. La oss si det. Den er vanskelig, kunne ha changet hele verden hvis altså, du hadde gått bak i tida. Ja. Som andre verdenskrig og... Dette er noe man, kanskje hvis du skulle valgt å gå litt tilbake til, så burde du kanskje sett litt med... Men kan jeg gjøre det så mange ganger jeg vil? Nei, det er bare en gang. En gang. Men når du har gjort den forandringen, så går du tilbake... Går tilbake dit? Nei, du går tilbake den tiden nå. Ja. Men da kan det være ting jeg forandret helt sinnssykt da. Så for eksempel hvis du... For eksempel hvis du unngår at andre verdenskrig skjer på en eller annen måte... Da var verden helt annerledes. Ja, da hadde teknologien vært... Så, du skjønner hva jeg mener? Så ulempene... Det kan skje ulemper, for du vet ikke hva fremtiden kommer til å bli, da. Men du kan så se... Du får ikke gjort noe i fremtiden, men du kan se hva som skjer, da. Det er litt interessant, det, da.
men du, hvis du ser noe i fremtiden, så kan du jo endre på det mens etterpå igjen, liksom. Du kan jo bare sånn, jeg vet at det skjer, men da trenger ikke jeg ferdig. Altså hvis det er sånn om 100 år, så er det 30 verdenskrig, liksom. Hvis du tenker sånn, for å si... Ja, men da er du, ja. Raskt eksempel. Ja, men... Woman. Altså... Jeg er død, så jeg bryr meg ikke om noen andre. Nei, fuck that. Nei, jeg tror faktisk jeg har tatt fremtiden. Ja, jeg tror også jeg vil alltid. Hva ville du helst valgt av å bruke sandpapir som dopapir, eller ha sterk saus som øyedråpa? Sterk saus betyr det sånn, det sånn tabasco og masse sånn, ja. Jeg kan ikke forestille hva det er. Det svir. Men altså, øyedropper. Jeg tar aldri øyedropper. Nei, men du må gjøre det. Jeg må gjøre det. Hvis du velger det, så må du gjøre det. Er det sånn en gang om dagen eller noe da? Jeg ville tatt sandpapir, jeg tror jeg, uansett. Det blir jævlig vondt da, for... Ja, men hva tror du det med greiene i øynene her da? Altså, jeg ville ikke valgt noen av delene, men hvis jeg skulle valgt noe, så... Det burde ta et veldig fint sandpapir da. Ja, ta sånn... Cheat-systemet. Du blør jo annenhver dag i ræva da. Du kommer ikke til å se etter hvert. Det er sant. Ok, ja, da velger jeg av det. Spørsmål nummer 4. Vil du helst at du ikke kunne le noen gang, eller å ikke bruke smarttelefonen din noen gang? Å faen. Nei. Så, du kan, bruke, sånn iPad? Der... Altså, kan jeg bruke en sånn Nokia? Ja, du kan bruke, en sånn gammel Nokia, sånn fucking tastatur. Ja, men kan jeg bruke iPad? Ja, men det er jo ikke smarttelefonen det da. Så det går det. Så du kan bruke det liksom. Kan jeg bruke iPad? Ja. Gå med sånn der bukser, det blir sånn så høy, og så har du sånn der så lang bukse. Ok, og så, eller hva var det? Altså, du får ikke lov å le i det hele tatt. Ikke le helt da. Du kommer til å bare gå rundt sånn her. Nei, da har jeg tatt, altså jeg kan le da. Altså jeg kan ikke bruke smarttelefon. Jeg er veldig sikker på at det blir gjort det også. Hva vil du ha valgt av å leve i Harry Potter-universet, eller i Pokémon-universet? Pokémon. Pokemon. Jeg har ikke noe forhold til Harry Potter samtidig. Det er sånn wizard som... Ja, det er masse. Vi sier det, du kan trykke hva du vil. Ja, det vil du ha til. Ja. Jeg har kommet til å ha det, lala. Hva vil du helst valgt? Mellom å ikke kunne snakke igjen, eller at du måtte snakke eller si alt du tenkte? Si alt du tenker. Si alt du tenker. Så fort, ja. Ja. Fordi ikke snakk. Ja. Nei. Jeg vil valgte det samme. Tegnspråk gikk helt med, altså. Selv om det hadde vært... Det er bare... Du bare går en jævla... Du går en sånn finhet forbi, altså. Damn! Hva ville du valgt av å ha like lange føtter som du har fingre? Eller fingre like lange som føtter? Skjønte jeg? Ja, eller altså du har like... Lange føtter som fingre, og... Herregud! Jævla lange fingre, da. Enten så kunne du hatt foten din her, eller så kunne du hatt hånda di der. Ja. Da ville jeg hatt hånda mi der. Jo, altså, ja. Fordi at det blir helt forferdelig å måtte ha bein her da, eller sånn pøtt. Så, ja. Du sier... Jeg ville, hvis jeg forstod spørsmålet riktig, så ville jeg hatt hender på føtter. Hender som føtter, for da kan du bare balansere. Men, det var det. Vi har også gjort en video på Henriks kanal. Så, det er link i beskrivelsen. Trykk, liker og abonner og alt sånt der på Henriks kanal og video. Så, ja. Si vi ha det bra. Gjerne trykk, liker og abonner på videoen her og kanalen min. Så snakkes vi i en ny video. Ha det bra. Ha det bra.